Velkommen til Østfoldmuseenes julekalender. I dag skal vi snakke om julematen som ble laget før i tiden. Mange forbinder jul med god mat. Det gjorde man også før i tiden. Og julemåltidet, det bestod av mat som man ellers i året ikke spiste mye av. Hva man spiste varierte i de ulike landsdelene. Alt ettersom hva man hadde tilgang til. Langs kysten var fisk den viktigste råvaren, mens i innlandet var kjøttretter mer vanlig. Maten skulle stå på bordet gjennom hele jula. Helt til hellige tre kongers dag den 6. januar. Og alle som kom innom i løpet av jula måtte spise litt. Det er flere forklaringer til denne skikken. La oss høre Hilde Serine Krokstad fra Borgarsyssel museum fortelle litt mer om dette. I dag skal vi prate om julemåltidet, og Hilde Krokstad, det var mye god mat man lagde til julaften. Ja da, og det var gjerne mat som man ikke spiste så mye av ellers i året. Fordi at i jula så skulle det jo skille seg fra resten av året. Det skulle markere høytida. Og vi har fortellinger fra 1813 fra Eidsberg. At tidlig på dagen så startet man gjerne med å spise det som kaltes for mølje. Og jeg vet ikke om du har hørt om mølje. Jeg har smakt mølje. Du har det? Ja, ja, ja. Men da snakker vi ikke om fiskemølje. Nei. Nei. For at mølja som den spiste på julaften, det var oppbløtt flatbrød. Flatbrød som var oppbløtt i en slags tynn kjøttsuppe, sø av kjøttsuppe, kanskje kjøttkraft, iblandet litt fett, smeltet fett. Og var man riktig fin på det og hadde litt ekstra penger, så hendte det at man kjøpte sirup og hadde på. Og så spiste man det midt på dagen. Som en innledning til julemåltidet. Og så har det variert litt fra landsdel til landsdel hva man har pleid å spise på selve julaften. Fordi at langs kysten hvor man hadde god tilgang til fersk fisk, så var det det vanligste. Å spise kokt kveite eller kokt torsk eller andre fiskeslag. Mens innover i landet så er det jo kjøttet og kjøttmaten som har vært hovedregelen på julaften. Da gjerne også med pølse og med distekake og sånt. Eller man kunne også ha lutfisk, for lutfisken har også vært ganske mye brukt over hele landet. Og så har jo grøten selvfølgelig vært en viktig del av julefeiringen. Og her setter vi jo med en fantastisk stor bolle. En svær bolle, ja. Og så er det en veldig svær skje også. Ja, en sleiv. Sleiv kalles det, vet du. Det kalles sleiv, ja. Vet du. Og her ser du jo at den er jo velbrukt, denne bollen. Ja, godt brukt. Godt brukt. De har til og med tatt seg bryderiet, fordi at her har den sprukke. Og her har de til og med tatt seg bryderiet med å klinke den med sånne jernbollen. Klinka for å reparere den. Hvor stor er den der? Oi, hva vi skal anslå at den er 50 cm i diameter? Ja, 40-50 cm ja, i diameter, sånt, tror jeg nok den sånt, er. Ja. Ja. I hvert fall større enn en vanlig tallerken. Åh, definitivt. Her får man plass til mye god grøt. Spiste man opp alt, eller klarte man ikke å spise opp alt? Nei, du skjønner det at det som var litt av poenget med denne julematen var nemlig det at man skulle dekke opp, som sagt, så det bugna på julaften. Og veldig mange plasser i landet så skulle julematen stå hele jula til 13. dagen jul. Oi, sånn at, og det var litt forskjellige forklaringer på hvorfor det var sånn. En forklaring gikk jo rett og slett ut på at i jula skulle folk kunne spise når de var sulten. En annen forklaring var at hvis det kom gjester, så skulle de ha lett tilgang på mat. Og alle som kom innom i løpet av jula måtte spise litt, for ellers så ville de bære med seg jula ut. Og det måtte man jo ikke finne på å gjøre. Vi spiste grøt, men hva er det dyra fikk? Vanligvis så fikk jo dyrene tørka gress, altså høy. Men akkurat på julekvelden så vet vi at her i Østfold, i hvert fall i deler av Østfold, så var det vanlig at dyrene fikk smake litt av all den julematen som sto på bordet inne i bondestua. For at også dyrene skulle ha det godt i jula. Og det var vanlig at
Den som gikk ut i fjøsen med maten, klappet hvert dyr og sa «et vel, trivs vel, i kveld er det den hellige julekveld». Ja, det var om julematen, det. Jeg vet ikke om du ble sulten, men jeg ble i hvert fall det. Neste gang vi ser seg julaften, den 24. desember, og jeg vil lese en av de vakreste fortellingene som finnes, nemlig juleevangeliet.